har kommet Pettersens kolonial. Og vi er faktisk for første gang i historien 2 minutter før tiden. Jeg går tilbake igjen, så jeg kommer tilbake. Da har vi kommet Pettersens kolonial. Ja. Pettersens kolonial. Slapp meg. Jeg har så vidt ni av livets glade gutter som er så klare for å spille på Pettersens kolonial. Ja, hva har vi? 5 timer, ja. Ja, kommet til halvveis. Ja. Vi skal legge på masse snadde-gitarer og slikt. Spill inn det her. Da skal vi se hva disse gutta holder på med. Hei, Sian! Hva synes du om låten da? Slap? Det var ganske kjedelig. Ja, nå liksom. Nei, nå med synten. Nå har den blitt veldig bra. På starten var den helt sinnssykt dårlig. Men nå sitter vi ikke og jobber med russelåter. Samme lyden, men med noe stråk. Men nå, du bør gå opp da. Gå igjen, Lyra! Du hører sitt jævlig ut! La Mozart spille nå! Og så... This is all you really get to do. Det er trendy som faen! Hvem er det som skal synge på sangen? Det er meg. Det er deg, Arthur. Det er tilbake, wow! You tempt me, making me get hopes about tonight. Svarte faen. En gang til. Vi er jo da på Pettersens kolonial. Men jeg vet ikke hva du tror om det. At du kanskje skal ta noe overstemmer, da. Ja, ja, ja. Hey girl, don't slap my hand! Ja? Du hadde slått opp på smurfits, i hvert fall. Innpass til smurfits. Det her er det refrenget som vi har smurfet om. Hvor er vi? Rema? Se om vi finner oss rundt mat, da. Måltid 2 for dagen. Vi spiste rundstykker, frokost med syltetøy, og vi fortsetter med rundstykker. Ja. Grova, selvfølgelig. Men det er jo andre måltid, så kan ikke være for sunn. Derfor en koka. Grafen har begynt å helle. Litt, så vidt, ikke mye. Jeg refererer selvfølgelig til helsegrafen her. Ja, jeg skjønner det. Lenger nede på siden. Ja. Bloggen, Dr. Smålands helsegraf. Slap my hand, cause you know that then I'm out of here. Why am I here if I'm not getting late?